Diabetes er en stille global epidemi der 537 millioner mennesker har denne sykdommen i dag, og det er varslet en ytterligere stor vekst fremover. Insulife er et norsk selskap. Vi ønsker å forenkle og forbedre hverdagen for insulinbrukere. Det er mer enn 150 millioner mennesker på verdensbasis som bruker insulin hver eneste dag. Og egentlig er det like mange som burde fått det som ikke får det i dag. Insulin gis vanligvis med nål gjennom huden, men vi har utviklet en unik insulin-hudspray som gjør at insulinet kan absorberes gjennom huden uten nålestikk. Insulin er velkjent. Det har vært brukt i nøyaktig 100 år i år, og derfor kjenner vi både effekter og bivirkninger av dette legemiddelet. Vi skal ikke lage et nytt legemiddel, men vi skal tilføre et velkjent legemiddel på en ny måte. Ettersom insulinsprayen skal sprayes utenpå huden, er det ikke behov for sterilproduksjon, og heller ikke for kjøletransport, for denne sprayen holder seg minst 3 måneder i romtemperatur. Begge disse aspektene er kostnadsbesparende og gjør at vi kan produsere og transportere insulinet mye billigere enn det en kan med insulin til injeksjon. Vårt mål er å selge insulinsprayen til konkurransedyktige priser i land med god betalingsevne og til lave, bærekraftige priser i utviklingsland. Det er veldig hyggelig å kunne ønske Insulife som medlemmer i legemiddelindustrien. Og det var et enstemmig styre som ønsket dere med i vårt fellesskap. Og jeg må jo si at når vi vet hvor stor den kommende helsebyrden vil bli, både nasjonalt, men ikke minst globalt, så trenger vi nye medisinske innovasjoner. Og vi vet at diabetes er kanskje en liten bombe som ligger der. Og det å få muligheten til å ta i bruk nye innovasjoner på dette viktige feltet, det tror jeg vil være fremtiden. Så jeg gleder meg veldig til å følge det viktige arbeidet deres. Jeg håper dere lykkes, og når jeg vet hva type team dere har av erfaren ledelse fra vår bransje, men også at dere har fått et godt robust team som skal kvalitetssikre alle prosessene vi er nødt til å levere på inn til myndighetene. Så lykke til! Den kapitalen vi henter inn nå skal vi bruke til å gjennomføre den første kontrollerte kliniske studien høsten 2022. Vi planlegger børsnotering i første halvår 2023 for å hente kapital til resten av utvikling fram til markedsføringstillatelse. Det globale insulinmarkedet er stort og vokser raskt og forventes å være på 56 milliarder dollar i 2025. Derfor er det et stort potensial for verdiutvikling i Insulife-aksjen. Insulife ønsker å forenkle hverdagen og forbedre livskvaliteten for insulinbrukere og redde liv. Og vi håper at mange vil være med oss på dette.